Jeg benytter anledningen til å debattere Stavanger-humor. Før vi går i gang, vil jeg minne på at det var en strålende seanse her på onsdag. Mai-Rita Vilgren, med en forestilling som heter «Med hodet som en klamp om foten». Den kommer igjen om et par uker. Husk på å gå på den. Jeg tror Torfinn har hatt en finger med i spillet det også, faktisk. En bitte liten. Ellers, i morgen, filosofilørdag igjen. Fantastisk. Ingunn Mandt Larsen, Marianne Stenerud. Ta med ungene. Det er like godt for voksne, altså. Neste uke, der ligger lapper på bordene her, så kjører vi Tenketanken Tenk Mer igjen. På onsdag. Om forbrukerkultur. Torsdag kommer Thomas Ulland Eriksen. Andre del av trilogien om overoppheting, hans forskningsprogram i Oslo, internasjonalt. Kommuneplansjefen kommer og kommenterer, Ole Martin Lund. Og det er en ny bykamp neste lørdag. Forus. Bærekraftig bymotor. Eller altetende gjøkunge. Be there. Det pleier å være veldig gøy. Det er sånn at KK har eksistert siden 11. september i fjor. Og vi prøver oss stadig på nye ting. Allerede før vi startet så tok jeg kontakt med ja, en god del folk faktisk og bare spurte de, hva kunne du tenkt deg å gjort? Hva trenger vi å gjøre i en kvirulant katedral? Jeg gikk til Torfinn og spurte, og han sa med en gang, jeg vil gjøre noe om døden. Så derfor ble det sånn i kveld at vi skal snakke om humor. Han har fått med seg et... han har jobbet hardt for dette panelet for å få et så sirumpa-panel som denne dagen har å by på. Jeg tror vi har en strålende aften foran oss, uansett. Torfinn, scenen er din, showet ditt. Vær så god. Ja, tusen takk. Jeg håper at det blir en variert KK, kranglekveld, for at vi har fått med noen fantastiske kranglefanter. Og det blir både diskusjon, krangling, og forhåpentligvis så kommer vi kanskje frem til noe også. Det hadde jo vært kjekt. Vi skal ha litt sang og musikk. Vi har med oss Johan på trekspill, og vi skal klimpre litt på gitar og sånn. Det blir kanskje et dikt til og med. Men først skal vi se litt film. Og da vil dere få se en film som handler om Stavanger-humoren og Stavanger-humorister. Og så er det en innledning med Per Inge. Han kunne ikke komme, så han har vi filmet i går. Så har han innledning. Og så kommer vi på igjen etter filmen i ferget. Så snur film! Jo, så jeg dro til doktoren da, sa jeg, er så jævla tett i nesa, sa jeg. Så sa han, prøv otrevin, sa han. Så jeg dro på pole, kjøpte to otrevin, ble ikke noe mindre tett i nesa til det. Jeg vil drine pole. Det er sånne vitser som det, som drar Rogalands humor i riktig retning. Vi trenger mye mer. Vi trenger en trodde-fase, det er ja-fase. Det er bare å komme med... Jeg har en idé. Kjempebra. Jeg tenkte... Jeg tar korn på armen, ikke sant? Og så tar du meg på armen. Snakk om å bli tatt på kornet! Det er så mange nivåer, så mange lag i den der. Det er super, det er akkurat som Stavanger humor skal være. Jeg bare fyrer løs. Vil dere høre en vits? Ja, da, kjør på. Det er derfor vi er her. Katter med slips. Katter med slips? Ja, for det slips og vits rimer på en måte å si et slags ordspill. Det er ikke rim. Vi skal ha ordspill. Og dessuten så det er en gammel, gammel dritvits. Det er ikke løye. Vet du hva ordspill er? Jeg vet jo det da. Ok, men her er den her da. Ok. Så jeg dro til doktoren da. Doktoren igjen. Doktoren igjen, ja. Godt utgangspunkt. Så går jeg inn der, så sier hun der med kassa. Det her er apoteket, det sier hun. Lege i underetasjen det, og sier, du må ikke være så overlegen. Det
det er noe av det bedre jeg har hørt på mange år som komiker. Det er veldig bra, det går rett inn i festivalen. Det er veldig bra. Men jeg tar med hatten. Jeg tar med to hatter. Om jeg hadde hatt. Det tok litt før jeg tok han, men det var veldig bra. Om dere har lyst til å høre en vits. Ja, da. En hatt med slips. Det er forbannet tullebukt. Det er ikke røye. Det er. Nå samles vi neste uke. En hatt med nye ord. Hva sa du? Det kommer til skambanke deg hvis du fortsetter. Neste uke. Med nye ordspill. Ordspill. Ja, det er greit. Så du. Oi, hette skjer opp. Jeg har fått mann. Kom, kom. Kjør på meg, da. Jeg blir Tom Cruise. Tom Cruise med slips. Da har vi kjent på deg. Det er ikke noe. Det er ikke løye. Stavanger i sin årlige humorfestival med stor vekt på lokale aktører. Og vi har med oss festivalsjef Simen Vølleberg. Velkommen hit. Ja, takk for det, da. Hvorfor arrangerer dere egentlig en humorfestival i Stavanger? Altså, vi fra Rogaland, vi har jo en dialekt som innbyr til humor og god stemning. Så da skal vi vise mangfold gjennom humorfestivalen da, og være en stor løgn familie. Og en av de som var med og skapte god stemning, det var deg, Mats Torkelsen. Ja, jeg laget superløgn stand-up show. Superløgn, det er vel litt overdrivelse, he? Det var jo dårlige. Hva mener du med det? Parodierer jo Per Inge Torkelsen og sa blant annet at han ser ut som en sau. Det er jo løyent det, da. Hva som er løyent med det, du gamle mann? Ja, men hva faen er det med deg? Det var du som boket meg. Du sa hei, det er Simen Vølleberg som ringer. Har lyst til å lage show på humorfestivalen? Ja, men så angrer jeg på det, da. Det var et feilgrep. Ja. Vi har også med oss en annen lokal komiker, og det er deg, Pernille Torkelsen. Ja, det er altså i motsetning til han der som ikke løy en plass, så elsker det mitt show, da. Elsker? Det er jo en liten overdrevelse. Hate er vel rett av ordet. Hva du mener med det? Jeg sto jo på scenen og parodierte Per Inge Torkelsen, og sa, bæ, som jeg selv. Herregud, du boket jo han der. Hva er det med deg, da? Du er ikke så flink, du boket han. Ja, men Redal, han boket jo deg også. Ja, vel. Det er jo pløst, jeg. Ja, vel. Jeg angrer på begge dere to. Det var jo dårlig, Jeg klapper ironisk. Ja, og hvem er det vi har med seg? Jeg er Jan Åge Torkelsen, årets nykommere. Jeg parodierer han som parodierer, hun som parodierer Per Inge Torkelsen. Og jeg sier blant annet, gi alkohol til ungene før fotballen tar deg. Men hva faen er så dårlig? Hått uten på deg. Du bare er med alle andre, og du er en dritdårlig festival. Men jeg er dårlig. Du er ikke nykommer, du gir mye spedbarn. Da er det. Skal du bare komme inn og sette deg, og så begynner du. Du kan begynne med Rogalandshumor eller Stavangerhumor. Finns den, for eksempel? Det var en idé til hvordan jeg begynner. Ja, ja. Vær så god. Takk. Rogalandshumor eller Stavangerhumor, finns den? Og i tilfellet han finns, hva er det for noe? Hva er det som skal skille denne humoren ut fra resten av humoren i Norge og verden? Jeg vet ikke om Rogalandshumoren finnes. Men jeg tror Stavangerhumoren finnes til en viss grad. Og jeg tror at denne humoren oppstod på 1970-80-tallet som en protest, et lite opprør og som en 68-generasjonsreaksjon på pietismen. En reaksjon som ble forsterket her av olje, av pengene og av de utlendingene som kom til området vårt. Vi må ikke glemme at vi tilhører Bibelbeltet, en del av den mest pietistiske delen av landet vårt. Det har blitt litt mer frilunt, men det henger enda mye igjen. Alt var forbudt. Ved en forglemmelse så kom Arne Garborg til å smile mens han spiste søndagsmiddag med familien sin. Noe som medførte straff. At han de neste søndagene måtte spise middagen stående i en krok med ryggen til spisebordet og de andre. Det var ikke lov å smile, eller le, eller leke, eller drikke, spille kort, spille revy, høre på Beatles. Stående samleie var forbudt, for det kunne lede til dans. Sex og onanering var forbudt. Teater var synd. På 60- og 70-tallet fikk vi for første gang i historien en generasjonskløft. Ungdommen lagde sin egen kultur som stod i sterke kontrast til den kulturen foreldrene var oppvokste med og dyrka og likte. Denne generasjonskløften ble sterkere på Sør-Vestlandet og her i Rogaland, nettopp fordi pietismen
stod ekstra sterkt her. Det var her vi fikk de sterkeste opptøyene mot Life of Brian og mot Ramteatret. Det var her kom hjem Bertine med Løgnaslaget, ble vurdert som kvinnediskriminerende, foreslått bannlyst av NRK, og hvor det var protestaksjoner mot sangen. Da kom ut i rykk og napp en haug med humor- og vitsabøker over hele landet vårt. Men vi kan diskutere hvor sannferdige disse skrønene og vitsene var. For etter hvert så finner vi de samme historiene i bøker fra andre landsdeler. Enten det er trønderskrøner, glade Vestfold-historier, eller fjåge folk med gjer-historier, eller skjemt og fleip med Stavanger-historier. Dette viser at humoren stort sett var prikklig over hele landet. Uskyldige, jordnære, trauste, bondske humor, kom ofte lo av folk som skilte seg ut på en eller annen måte, og kom med dumme kommentarer som ble tolket som glupe og underfundige. Vi lo av bygdatullingene, og enda er tilbakestående mennesker den eneste gruppen som det er legitimt å mobbe fra revyscenen. Gjer-historiene var prikkelige trønderskrønene. Eneste forskjell må tilfelle være at gjer-historiene ble formidlet litt tregere, og at det ofte var en lange pause før sluttpoenget. Gjerne fordi gjer-folket var mindre vante med humor, og derfor måtte ha det inn med teskje. Oslo hadde ennå Leif Juster, som siden 1930 hadde vært dumme, sinte, men snille mann. På 60-70-tallet kom Dag Frøland, som var en gammel mann allerede da han ble født, og som på 1970-80-tallet lagde amerikaniserte pels- og glitterrevyer, som var helt uinteressante og uvirkelige for oss på Vestlandet. Dizzy Tunes var også Amerika og Frank Sinatra-inspirerte. I Oslo ble det Tramteatret som, fra 1977 til 1986, representerte generasjonskløfte og opprøret, og Vesensten i NRK, pluss revyene til ironikeren og satirikeren Ole Paus. I Rogaland var det etter krigen veldig rolig på humorfronten. Noen bygdarevyer, blant annet på Kleppene og Bør Hjelmeland. I Stavanger hadde Gunnar Eide noen sporadiske revyer, og på 1950-60-tallet skrev August Mauritsen to revyer for Rogaland Teater. Gode, men tradisjonelle revyer. Og Til sengs med et smil i 1966 ble en mildt satiriske suksess, og er kanskje den siste Stavanger-revyen som ble skrevet og framført på 100% bokmål og ikke dialekt. 10 år etterpå, i 1976, kom den første studentrevyen i Stavanger, på lærerskolen, med en gjeng som 4 år senere, i 1980, skulle etablere Løgnaslaget. I 1979 satte Kjell Hove og Erling Forfang opp revyen «Er det ikke herligt» i Atlantikål. De skrev noen sanger selv, og resten var oversatt fra svensk til stavangersk. Hasse og Tage sine tekster, som de hadde kjøpt rettighetene til. Det ble en engangsforeteelse og en måtelig suksess, muligens, fordi tekstene hadde svensk opphav. Det var Oslo og Østlandet som var og er hekta på Sverige. De hadde Amerika på den ene siden og Sverige på den andre. Østlandsartisterne reiste på turnéer til Sverige og ble influerte av svenskene. Vi hadde i over 1000 år heller hatt kontakt med England, Irland og Skottland. Noe vi kan høre musikalsk i grupper som Vestlandsfanten og Vamp, og vi kan høre det humoristisk verbalt i emnevalg, språkbruk og ikke minst i hvor opptatt vi er av været og av ordet, språklige finurligheter og dobbeltbetydninger. Vi er opptatt av bønder, fiskere, arbeiderklassen og av mat. Husmannskost og annen elendige mat. England har spam, vi har sild. Der oppstod 2 store, tunge humormiljøer. Oslo og Stavanger. Og dette tror jeg er riktig. Der var ikke en humorist i Bergen før på 1990-tallet. Bergen tok seg selv for alvorlig til at de kunne fostre opp humorister. Selv ble jeg proff i 1983. Og de første årene hadde jeg mest mer jobber i Bergen enn i Stavanger. De kunne ikke fordra meg der oppe, men de hadde jo ingen selv, så da var jeg den nærmeste. Det er symptomatisk at da de på slutten av 1980-tallet skulle lage den første Bergensrevyen, så engasjerte de Ole Paus, som fikk tilsendt Bergens Tiden og Bergens Arbeiderblad, og som satt i Oslo
og skrev Bergensrevy til bergenserne. I Stavanger og Oslo hadde vi våre egne folk. Løgnaslaget var først ute og var heldige med timingen. Det var lenge siden det hadde vært revy i byen, og det var derfor ikke noe miljø. De hadde knapt nok sett revy. De var lite influert av andre, og de måtte derfor lage sin egen måte å servere revy på. Så kom Stavanger Revyteater, som i starten la seg nærmere Dizzy Tunes for å distansere seg fra Løgnaslaget. Så kom brødrene til Bølten og Doserne, som skulle distansere seg fra både Løgnaslaget og Stavanger Revyteater, og som derfor gjerne, og dessverre, siden dette var sprettende, spenstige og annerledes grupper, så ble det gjerne litt for smalt til at de ble levedyktige. Skamteatret ble en sær og spinnhakkende galen avart for de spesielt interesserte. Og så kom stand-up-bølgen. Det er ikke tvil om at Stavanger og Rogaland var noe for seg selv. I starten på 1990-tallet, de første årene da den store norske humorfestivalen ble arrangert, så kom det humorister fra hele landet for å bli inspirerte og for å få nye ideer. På revyfestivalen på Høylandet så er det etter Trøndelag, Rogaland, som har vært kraftigst representerte, og våre folk har blitt invitert inn i styret som dommere, artister, konferansierer og foredragsholdere, og vi har vunnet mange priser. Vi har flyttet grenser for hva det går an å spøke med. Løgnaslaget fikk kjeft da de tok opp temaet onanering, og da de vitset med predikanter og prester. Selv fikk jeg kjeft og hetset idretten, den femte statsmakt. Og da jeg mobbte pensjonisterne i år 2000, så fikk jeg oppleve til min store overraskelse at denne gruppen enda ikke var i stand til å oppfatte satire og ironi. Så det er enda en vei å gå. Geografi og pietisme, sammen med olje, penger og utlendinger, gjorde at humoruttrykket vårt ble annerledes enn på Østlandet. Vi ville ikke lenger stå med hua i hånda. Vi sa ikke lenger, jeg er fra Stavanger, gjør det noe? Nå sa vi, jeg er fra Stavanger, var det noe? Vi hadde litt andre problemer og utfordringer enn østlendingene. Men jeg tror den lille forskjellen nå i ferd med viskes ut. Media gjør sitt, flytilbudet gjør sitt. Nå går det oftere fly til Oslo enn å gå busser til Kværnavik. Og det er få igjen av de særegne gruppene. Nå er det one-man-show, eller konstellasjoner med folk fra Løgnaslaget, Revyteatret, Brødren til Bølten, Doserne, eller frittstående humorister. Alle spiller med alle nå, og da visker særpreget ut. Dette skyldes gjerne at vi også har fått en tid hvor politikken også har blitt annerledes. Her har også skillelinjene blitt visket ut. Alle har blitt likere, og alle kan samarbeide med alle. I Sandnes regjerer SV sammen med Fremskrittspartiet, og i Stavanger er det ikke forskjell på AP og Høyre. Vi får den humoren som samfunnet tillater. Og nå skal det være ufarlig og egocentrisk. Hvis Stavanger-humoren fantes, så finnes han ikke nå lenger. For nå er det ikke gruppene, men enkelpersonene som dominerer. Og det er få likhetstrekk mellom Kristian Valen og Hans Morten Hansen. Rogaland Teater har gjemt og trutt panikk i kulissene, uten at panikken fører oss fremover eller forteller oss hva teamet lever i. Og Stavangeren har alltid vært snille og ufarlige. Hva tid opplevde vi sist noe provoserende? De fleste stand-upperne er navlebeskuende og upolitiske, og TV-seriene skal handle om hvordan du kommer deg ut av pinlige, personlige situasjoner. Det kan være at det enda er grobunnen i Stavanger for en særegen humor, men da trenger vi en sak. Noe viktig, noe som engasjerer, noe å hyle om. Og det har vi ikke nå, for vi har det så alt for godt. Og hvis det før var en Stavanger-humor, ja, da var jeg imot den, og jeg likte den ikke. Og uansett hva dere i salen mener om Stavanger-humor og Rogalands-humor her i kveld, så er jeg helt uenig med dere. Takk for meg. Nå. Gå vekk. I medisinsk leksikon så står det om kverulant at det er en påståelig person som har lett for å føle at man begår urett mot ham.
og som forlanger oppreisning og unnskyldninger i den anledning. Egenskapen kan være mer eller mindre konstant, og beror ofte på spesielle personlighetsanlegg, gjerne sårbarhet, nærtagenhet, kombinert med egosentrisitet og høyt aggresjonsnivå. Ta vel imot kveldens kvrulanter! Finn dere hver sin stol. Her har vi altså Rolf Nordås, som er humorsjef i Stavanger kommune. Vi har Vegard Hoel, som er skuespiller, smilemann, skamtatt. Kom litt lenger frem, dere må ikke være så beskjedne. Skuespiller på film, regissør på film i det hele tatt. Har vært med på det meste, spilt på Rogaland Teater. Vi har 10 tonn. Represent! Ok. Ja, 10 tonn er tidligere festivalsjef i Humorfestivalen. Nå driver hun Comedy Box. Og så har vi Pål Kvammen, som står, han har akkurat vært på doen, han står der og vasker hendene. Det er ikke mer papir igjen. Det er ikke mer papir på doen, kan noen fikse det? Han er da, jobber mye i Stavangeren som produsent, skuespiller, tekstforfatter, regissør. Han representerer da den gammeldagse og sirumpa humoren her i kveld. Ta, gi dem en god applaus! Da begynner jeg med deg, Pål. Finns der en Stavanger-humor? Ja, er det lyd her, eller? Ja. Ja. Ja, nei, altså, jeg synes jo det. Ikke at han skiller seg mindre ut nå enn han har gjort tidligere, men jeg synes det gjør det, og jeg har jobbet mye mot Oslo, og jeg synes at det som er forskjellen, hvis det er en forskjell, og jeg synes jo det er det, så derfor er det det. Er dere med? Ja. Det er at det, her i Stavanger så er vi flinkere, synes jeg, på understatement, og at det ligger noe humor bak. Jeg opplever at Oslo, eller den siden av landet sin humor, er mer direkte. Ikke bedre eller dårligere, men er mer direkte og er litt mer rett i trynet. Her må du, her synes jeg vi er flinkere til at det ligger gjerne at du tenker litt, og så kommer det, så ligger det noe bak. Jeg synes vi er flinke på understatement her. Så sånn som så torsdagskveld i Nydalen fremstiller det med litt lettvint ordspill, det er ikke riktig? Jo, det er også rett, men det gjør det jo også i resten av landet. Men det, hvis det skal være noe spesielt med Stavanger-humoren, så mener jeg det er understatement. Jeg synes jo det er fantastisk at de tar oss såpass på alvor at de lager et eget nummer om det. Det er jo faktisk, det er nære, synes jeg. Ja, ja, kanskje det er et tegn på at det er en Stavanger-humor? Ja. Ja, kanskje det. Chi, hva tenker du? Du har et litt av, du er den unge gjengen her, ja, og har mest fans i salen, har du ute. Forløpig, så får vi se hva vi klarer å krengle oss frem til. Ja, hva tenker du? Jeg tenker at, også hva er egentlig definisjonen på Stavanger-humor? Og hva er definisjonen på de ulike type humor-stilene? Jeg tenker at det er, i hvert fall i dag da, så virker det som om det er mer sjangerbasert, og ikke nødvendigvis områdebasert. At det er absurd humor, det er folkelig humor, det er kommersiell humor, det er satirisk humor, musikalsk humor. Så det er, for meg så handler det egentlig mer om stil da, altså mer enn områdeknyttet. Ja, Vegard, du nikker. Ja, det er sympatisk. Jeg synes at Stavanger-humor er, for meg, så er liksom skillet at vi, ikke nødvendigvis profesjonelt, men blant folk, kompiser og folk jeg kjenner, så er det litt sånn at hvis du forteller en historie, hvis det er en fra Oslo ofte forteller en historie, så ender han på topp. Og da bare, sant, så sa jeg til han, og så mestrer de en situasjon, og så er de litt konge. Mens Stavanger-folk og nordlendinger har en tendens til å trø seg selv ned i driden. Punchline ned på et vis heller, og der sto jeg huset på antaget, det er bæsj i hånda. Som er mer hvor vi liker, altså vi skal ikke flotte oss med det, vi skal trykke oss litt ned ofte, når vi skal være løgne blant andre sivile. Ja, jeg føler vi nærmer oss noe nå.
Ja, det minner meg om jeg bodde jo I Oslo en periode, og da var det en grunn til at jeg flyttet tilbake til Stavanger. Jeg hadde en gammel boble, og jeg var oppe med jordstua og trengte hjelp til å skue han I gang, og så spurte jeg en ung østlending som satt I en BMW om han kunne hjelpe meg å dytte bilen I gang. Jeg sa dytte så han skulle forstå hva jeg sa. Og så ser han på meg, så ser han, du, jeg ikke særlig hypp på det, så. Og da flyttet jeg til Stavanger igjen. Altså, han gadd ikke finne på en grunn en gang. Rolf, hva tenker du? Nei, du sa at dette skulle bli krangelig. Det ligger ikke alt at det foreløpig. Nei, men må jo ha litt å gå på. Ok. Nei, altså, jeg enig ikke med Paul. Jeg opplever at det en ganske ok forskjell og markerte forskjell. I hvert fall på en del områder. Jeg synes vi mer ekte, vi mer selvutleverende. Vi litt lite redde for oss å gi av oss selv. Selv om vi har et skille I Stavanger som går på noen som utrolig gode å snakke om seg selv og utleverer seg selv, og så har vi noen som utrolig gode å snakke om tre personer og parodierer de, så synes jeg på mange måter allikevel at vi mer selvironiske enn mye som jeg opplever andre plass. Men dette, altså du nevnte Nord-Norge, eller, altså, det snakk om da at det en humor som Oslo-basert mot, holdt på å si, provinsen? Det det går I? Ja, det tror jo jeg. Altså, jeg tror Oslo fremstår jo som liksom, maktens kjerne, da. Det der alt skjer, og all humor, eller veldig mye humor, jo opposisjon mot det som makt. Og da jeg opplever at når du kommer sånn, til Nord-Norge eller til Sørland, så det liksom sånn, humoren liksom, de har en egen humor som dis, og som gjerne litt selvironisk og sånn, så han retter mot Oslo, altså. Det fienden. Og det tror jeg sånn, litt mindre verdighetskompleks, også litt at vi forbannet for at de bestemmer. Altså, det jo forskjellige tendenser. Når du står på en flyplass I en sånn kø, for eksempel, og hører en bergenser stå og snakke, at de alltid opptatt av, må følge reglene. Ja, det sånn det vi må ha små brillene oppi her. Og så har du Stavanger, hva faen skal han der stå der og ta imot meg for? Kan vi ikke bare kjøpe hele driden og gå rett gjennom? Altså, det forskjellige mentaliteter. Så samtidig som vi har de som har, vi kan kjøpe hele Oslo hvis vi vil, så det også et sånt tegn på å være underdanige. Hvorfor skulle vi ville kjøpe det? Ikke sant? Alle de tingene på en måte tegn på at vi føler oss litt mindre enn de. Og derfor vil vi liksom ta de litt. Så jeg tror at forskjellen ligger egentlig ikke fra Østland og Vestland, men fra Oslo og resten av landet. Ja, har det med mindreverdighetskomplekser å gjøre? Litt. Ja, det bra? Ja, jeg tror det. Ja. Har vi gått strekket deg etter? Ja. Ja. Ja, mindreverdighetskomplekser jo grunnen til at folk blir løgne. Du løgn, altså. Nei, men når du på skolen, ja. For eksempel, så kan du ikke flink å springe, så du ikke det, så ber du klassens klar, og så gjør du løgn, så bruker du humor for å hevde deg selv. Så det kommer jo derfra mye av det. Men jeg tror altså, vi har jo også en egen sjanger I Stavanger som petroleumshumor, som rett og slett oljehumor. For vi har jo veldig mange komikere som klarer seg kun I Stavanger, som ingen andre har hørt om, på grunn av et sterkt eventmarked som har en nisje som humor, som oljefolk synes er løye. Har du en typisk på lager, eller? Jeg tror olja kom for å bli, jeg. Så ler jeg. Det synes jeg da. Stemmer det! Ja, men se nå, for eksempel. Da, så, ja. Ja, I motsetning til internett. Ja, I motsetning til internett. Men det jo sånn, altså, hva likheten mellom Hans Morten Hansen og Christian Valen? Det vel ikke så veldig mye, kanskje. Sånn at Stavanger-humoren spriger vel ganske mye den også? Ja, heldigvis. Jeg synes jo det ingen sammenligning I det hele tatt. Det Hans Morten, altså jeg mener, for meg, I mitt hoved så det to store stand-up-komikere I Norge. Det Hans Morten Hansen og Dagfinn Lyngbø. Og Pernille Sørensen også I samme sjanger for meg. Og det handler om at de går på seg selv. Det går på observasjoner, ting de observerer. De forteller ikke vitser eller må nødvendigvis gå under beltestedet for å få folk til å leve uansett. De observerer ting som alle vi andre observerer også, men vi observerer ikke humoren I det. Og derfor det befriende å høre spesielt de tre.
Kristian Valen kom i andre enden, synes jeg. Det vitser, fortellinger og snakking om seg selv, og hvordan du kan bli enda litt mer større stjerne, uten at det noen observasjoner ut og går, synes jeg. Vi snakket om det der med Oslo kontra resten av landet. Det ikke forskjell på Stavanger og Bergen, da? Jeg kjenner ikke til noen Bergenshumor. Det vel Dagfinn Lyngbø, det er. Det som Brenge sa i innledningen var at det var ingen komiker fra Bergen før 1990. Nå er det jo syk. Ja, for eksempel. Ja. Altså, du har jo kvinner på rammen, ikke sant? Og så har du Kristine Hope som spilte med Dag oppe i Stavangeren. Og det, altså, jeg føler at vi så nærme Bergen så det mulig. De gangene vi i Bergen og produserer ting sammen med dem, så ligger vi veldig nærme. Men samtidig så det også alltid den der også, Oslo. Altså, Oslo liksom den store, stygge. Det mindreverdighetskomplekset som har til felles da. Ja, har bergenserne mindreverdighetskompleks? Ja, humoristerne. Ok. Og sikkert et par fotballspillere etter det. Heia Brann, ja. Ja. De trenger det. Han, byråden i Bergen i 2008, han hørte jeg på mange foredrag, og hver gang så sa han at det beste med Stavanger kulturhovedstad, det at det ikke er i Oslo. Ja, ikke sant? Ja, felles fiende. Ja, det er kjekt. Jeg tenker jo at etter hvert så må vi få aktivisert dere i salen også, men vi kan, for å få litt stigning i programmet, så kan vi vente litt med det. Men vi nærmer oss jo et eller annet her, gjør vi ikke det? Med at det er en humor som er annerledes, med geografisk, holdt jeg på å si, utifra geografi. Kan du sammenfatte det, Paul? Ja. Da føler jeg at vi går videre. Jeg har gjort stand-up på latter en gang. Og når jeg var ferdig der, så sa de, du er ikke velkommen tilbake. Og jeg hadde syntes det gikk fint, og så avsluttet jeg med å si, sist gang jeg tok heroin med mor i, så måtte vi sette det i fitterne, for vi fant ikke flere blodårer i hjernen. Spørsmål. Og det var det en som lo, og så fikk jeg beskjedet på, you're out. Prøv den her, og se hvordan det går her. Han satt her, vil jeg si. Nå er et rått publikum her. Det er samme mor, vet du. Ja. Men påstanden her er jo, altså dette er jo en sirum på aften, og påstanden i titlen det, som Jan Inge har diktet så fint, det er at Stavanger-humoren er piger en gammel sirumpa mann. Vi skal se litt filmklipp senere også, hvor det kommer påstander fra Oslo, så antyder at det kanskje burde være noe fornying på gang. Er da denne her humoren litt gammeldags? Altså, jeg ikke så opptatt av om man gammeldags eller ikke. Jeg opptatt av om jeg ler, om man god, og mer enn... Altså, hva gammeldags? Er det alder og sånn? Det 50 år siden Monty Python er de out i. Altså, det blir helt meningsløst for meg, for jeg synes på mange måter at... Og det som gjør at vi kanskje har og klarer å opprettholde en Stavanger-humor, det er fordi at det er så utrolig mange dyktige folk her borte. Da snakker jeg både om humorister, regissører, produsenter, musikere. Du har hele fjølet med dyktige folk som gjør at vi... akkurat det vi sier rumpa... Stiller du til gjenvalg som kultursjef du nå, eller... Det er ikke åremålinger. Nei, det er ikke åremålinger. Nei. Så det er egentlig ikke noe. Nei, men altså, når Toffan ringte til meg og ville ha meg med på dette her, så sa jeg at først sa jeg nei, og så sa jeg på masteren, og så sa jeg på en betingelse at jeg skal slippe av å være morsomme. Og det er litt med... Altså, når du snakker om Hans Morten og greier og hvordan han fungerer, så går det på mange, mange måter mer på, er folk dyktige eller er det ikke? Og det er jeg enig med Paul. Altså, hvis jeg... Her i kveld sier at definisjonen på evighet er fra det går for deg til tekstien kommer. Så det er litt platt. Men hvis Hans Morten hadde sagt det samme på Stavangeren, da hadde folk hylt og låget. Ja, men du hadde visst at han mente det. Det er forskjellen. Når du nå sier at du, jeg overtalte deg til å være med, og du kalte meg Toffa, så la du jo egentlig dette opp i hånda på meg akkurat nå, fordi at det jeg utfordrer nemlig Rolf også til å lese et dikt av Gunnar Roalkvam, som jeg har hørt han framføre, og som jeg likte veldig godt.
Og han har hardnakket sagt nei på utallige mailer, og jeg har lirket og, rett og slett vært nok så poetisk i formuleringene for å få han på gli. Og så i dag når vi hadde lydprøve etterpå, så sier han, du, jeg kan godt ta det diktet. Og jeg synes det tøft at kultur- og humorsjefen i Stavanger kommune byr på seg selv og leser et dikt av Gunnar Roald Kvam. Vær så god. Ja, da blir det trøbilen. En kveld kom Toffan grinende sin, med tårer på kinnene, på begge kinn. Alt var forferdelig gale. Han Kjell har fått nye trøbil, og leffen har en med lasteplan, og jeg har ikke noe. Du må forstå det, Toffe, at du må forstå det, Toffe, sa Moro. Ja, det var noe annet også der, men sa Moro og klappte han. Du kan ikke få alt du peker på, sa Moro og klappte han på kinnet. Da faren skulle si god natt til sønnen, så hørte han siste verset av aftenbønnen. Kan jeg også få en trøbil? Amen. Men Toffan, sin far, han tjente ikke så mye, og det var ikke så langt pengene rakk, og pengene, ja, et eller annet. Så, men Toffan, sin far, han syntes jo det var litt trist at gutten var leie, for han var jo både snille og greie. Så da gikk han ned i kjelleren en tur. Og der fant han en kasse og noen hjul og en fjøl. Og så smekker han sammen en trøbilskjøl. Han ble ikke så verst, synes faren. Så listet han seg opp til Toffan sitt rom med bilmodellen. Det var blitt sene kvelden. Og så satte han han med sengen til Toffan. Når Toffan våkna neste morgen, så så han doningen. Da foldte han hendene, så sa han, ha takk, kjære Jesus, for nye bil. Nå tror jeg på deg, der ikke tvil. Men har du aldri sett en bil før? Det er herligt. Ja, tusen takk. Det var flott. Kanskje det er et bilde på Stavanger-humoren. Det er luna. Det er gode, uten at det er liksom utleverende av noen andre enn seg selv. Ti, hva tenker du om, Stavanger-humoren om han er gammeldags? Og kom igjen. Altså, jeg synes det er litt viktig å se på utviklingen av det, hvor den kom fra, hvor den er i dag. For meg så kan man ikke sammenligne Christian Valen og Hans Morten Hansen, fordi de driver med to forskjellige sjangre innenfor humorfeltet. Så det å på en måte greie dem over en kam og si at det er Stavanger humor, blir litt feil for min del. For meg så handler det om sjanger. Og så Hans Morten driver med stand-up. Christian Valen driver med parodier. Men de driver med humor. Det er som å si at sammenligne musikken, jazz og metal. Ikke sant? Det er jo musikk, men det er jo ikke det samme. Det driver jo ikke med det samme. Så det er ulike type utøvere. Så jeg tror det, med utviklingen som har skjedd de siste tiden, så tror jeg det er litt viktig å på en måte klassifisere, da, dele faget litt opp, litt, rett og slett. Fordi det er, altså, hva er Stavanger-humor, som jeg sa i sted? Hva er definisjonen på Stavanger-humor? Er det ikke heller definisjonen på hvilken sjanger, og hva den personen, eller det de representerer, er ikke det? Det synes jeg er mye mer interessant da, å se på, enn om Stavanger-humor er lik, fordi da generaliserer du alle, altså alle sjangerne. Ja, jeg for så vidt kan godt være med på det. Det kan jo også være at det er likevel noe som gjennomsyrer Stavanger-humoristerne. Det kan vi jo snakke litt om. Men det er mer forskjell på Stavanger-humorister og Stavanger-humor, ikke sant? Mm. Altså, alle sjangerene med Stavanger-humorister som jobber i Stavanger, har et utgangspunkt her, er jo for folk her i byen til å le.
Og det som folk her i byen lærer av, er jo i utgangspunktet Stavanger-humor. Og hvis de ikke lærer av det i Oslo, eller ikke lærer det i Bergen, så er det jo sånn, bare Stavanger-humor. Ja, men det er jo forskjellige folk. Jo, men på tvers av sjanger så er, jo det, så er det jo det. Ja, men det er jo ikke bare sittelser her, det er jo veldig mange andre folk som er her også. Så det... Jeg sier ikke sittelser, men Stavanger. Hvis du kommer fra Trondheim, bor i Stavanger, så er du Stavanger. Sant? Altså... Hvis du bor i denne byen og har liksom, tilknytning til byen og har en mening om det som skjer her, og får humorister som snakker om det som skjer her, så har du jo Stavanger humor. Mm. Ja. Er en Stavanger baserte ting? Skal jeg ta den? Ja. Om du har lyst til å kjøpe en ny bolig, hvorfor ikke flytte til Stavanger? Stavanger. Storby priser uten storbyfølelsen. Ja, det er herlig. Fortell, hva kommer de boks? Bare fortell, kjenner alle til det? Vet alle hva det er? Ja? Nei, nei. Kan du bare ta en kjapp innføring i det? Comedy Box er egentlig en organisasjon som ble startet og initiert av komikere. Av komikere, egentlig for komikere. Det er... vi har en veldig internasjonal hva skal jeg si for noe? Vi har en veldig internasjonal mål, eller internasjonale mål, men med lokal forankring. Vi ønsker å utvikle miljøet med om de er 20 eller om de er 40, men de som ønsker å være med på utviklingen og se de ulike se de ulike sjangerne. Vi har hovedsakelig fokus på stand-up, men vi blander og kombinerer andre type sjanger også. Og målet vårt er egentlig rett og slett å få ut lokale komikere, ikke bare ut i Norge, men også ut i utlandet. Så, og det gjør vi med ulike prosjekter. Ja. Dere er mye på Tau Scene, stemmer ikke det? Vi har kontor der, men vi har ikke faste forestillinger der. Nei, men dere har en del arrangementer, det har jeg sett. Vi har en festival der, og det er stort sett det. Ja, ok. Ja. Akkurat. Så det, dere er en del der, som jeg tror. Så, som den erfarne programlederen jeg er, drevet en del research. Da skal vi ha litt musikk. Ja. Paul Kvammen skal framføre en helt nyskreven sang, som han har skrevet selv. Ja, det er ikke helt nyskrevet, det er ikke helt sant, for jeg skrev den til Dag Skreiner sitt show, men jeg synes den var for dårlig. Ja, ok, ja. Vi andre, vi bruker en del av det showet som Dag, en del stoffer som Dag ikke vil ha. Ja. Det tar vi etter takke med. Nei, vi nei, kan... Nei, vi må ikke gå. Ja, du må gjerne gå. Ja, vi kan sette oss litt ned, så får de scenen for seg selv, jeg tror her. Ja, takk. Jeg forklarer jo... Da har vi altså, er vi så heldige å ha med Johan Egdetveit på trekspill. Yes! Gjerne en liten... Her står mikrofonen. Det er mikrofonstativ, ja. Nå må ikke kalle deg redningene. Vet du, det som er litt dumt med dette, det er at det tar så lenge tid at det skaper forventninger. Det er jæklig dumt i forhold til både måten jeg kan spille den på, og teksten. Ja, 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 takk Kjell. Ja. Kan du skrive kritikk på denne her nå, du? Nå ser jeg har teksten også her. Den er i mange ark, så det er liksom... Jeg kan betrakte det som en del av pausen, egentlig. Og så er jeg en av de som må ta av brillene for å lese. Åh, Salikert, nå er alt på plass i hovene deres, tenker jeg. Dette blir greier. Utenfor komfortzonen, Apple? Ja, litt. Ok, yes. Det kommer til å være en del feilspilling. Er det noen som ikke har hørt folk spille feil før? Bra, da har du noe å glede deg til. Så jeg skal gjøre så godt jeg kan, og jeg står inne for alt jeg gjør, både det jeg synger, når jeg synger feil tekst og rett tekst, og feil og rett spilling. Jeg gjør dette helt av egen fri vilje. Og dette starter jo steinbra. Her er det et eller annet som har gått fryktelig galt allerede. Ja, har du batteri? Noen som har et 9 volts batteri på seg. Eventuelt et lite dieselaggregat.
Jeg skiftet batteri her tidligere i dag. Torfinn skal bruke denne gitaren senere. Han har øvd noe jæklig, så han steinflinke på gitaren. Så sa jeg til han, ikke la ledningen stå, for da går batteriet. Jeg sponset av IKEA. Hadde du et 9-volts batteri? Ikke? Vet du hva vi gjør da? Ja, vi tar en mikrofon. Se her, ja. Det er ikke så langt. Hallo, hallo, hallo. Ja. Nei, det er jo kjekt at vi har Kjell Gjesset fra Feilslag her, så han vet jo hva det går i. Ok, så må vi se. Da må vi bare... Nå må du følge med her. Ok. Ja, hvis jeg får litt grann monitor, så litt mindre bass og bittelitt klang, og så du stemmer den for meg, så er vi det. Jeg må faktisk stemme, så fasig. Vet du hva dette er? Kan du begynne før jeg får kram? Nei, jeg kan ikke det. Det sånn cirka. Ok. Ja. Greit, Kjell. Det var han, Kjell. Jeg spør ikke deg om noe musikalsk. Særlig kjært. Akkurat som jeg føler at nå er forventningene så jævlig store. At dere tenker at alt som kan gå galt allerede har gjort det. Dette blir bra, folkens. Har jeg lyd som kommer og går her, eller kan jeg stole på deg? Om du kan du gjøre en liten jobb mens du sitter der, eller? Nei. Måtte ha en Christian Wallenvits, dere er enige i det. Og jeg driter bare ut folk som ikke er her, som ikke kan forsvare seg. Jeg husker hytteturer før i tida, da hytteturer og spil gikk hånd i hånd. Og det er faktisk ikke lenge siden at det var sånn. Vi lagde quiz og gumi diskuterte om hvem som vant i kollen 65. Vi var så sikre på vi hadde lært det at vi diskuterte lenge etter vi kom hjem. Men nå nytter det ikke lenger å diskutere eller brøle høyest, jeg har rett, jeg vet. For nå sitter der en jækel som er 14 år og han har googlet svaret, og det er forbannet rett. Ja, en tenåring med kveser googler svaret som en reser, og på Google er hvis alltid svaret rett. Nå må jeg litt høyere med gitaren, for nå kom pumpeorgelen her. Hør hvordan det svingende han kom. Hør, kjenner dere det? Den nye bilen så jeg trivdes godt i. Jeg var sikker på at den var best i test. Det sto der i et blad jeg hadde lest i på en fest. En mente at bilen hans var bedre. Jeg ville ikke gi meg, må du tro. Kom med all slags argumenter, men i Googles autosenter stod da bilen min var nummer 82. Så nå nytter det ikke lenger å diskutere eller brøle høyest, jeg har rett, jeg vet. For nå sitter der en jækel så er 8 år og han har googlet svaret, og det er forbannet rett. Han har enda melket tenner, men har 1000 Facebook-venner og har hele vedet i et lite brett. Før visste jeg alt det så var verd å vide. Jeg huskte hver den hovedstad og land. Da løste jeg alle små og store floger med min forstand. Så for at jeg skal tåre åpne kjeften og svare hva jeg vil med ryggen fri, så har jeg koblet wifi inn og 4G'en vekk. Nå har jeg ikke nett på hytta mi. Så nå gleder jeg meg til å diskutere. Ja, endelig er ordet blitt helt fritt. Nå sitter jeg med VD-ja og driter i Wikipedia, og fasiten er igjen blitt håret mitt. Selv om en 2-åring med bleier nok kan finne nye veier, inn på Google så forstår han ikke en dritt. Ja, det... Nå sitter jeg med VD-ja og driter i Wikipedia, og fasiten er igjen blitt håret mitt. Koko! Ja, det ble litt sexer på showet ditt i dag. Så er det.
Nei, vi fortsetter litt til, før vi tar pause. Det så... Så jeg må tilbake? Der. Hva? Så jeg må tilbake? Ja, må tilbake. Nei, det som vi også kan diskutere litt, det jo i publikum oppi dette her. Altså, det jo sånn at publikum går på... gjerne på det som trygt og godt i Stavanger. Jeg vet ikke, Dag Skreiner jo her i dag, han selger jo masse billetter hver gang. Der andre som ikke selger så mye billetter. Folk går på Ajax, det vil de se nå. Det smedlet på Skansen hadde stod ganske mye folk. Ajax før jul har hatt mye folk. Er Stavanger publikummet sirumpa? Altså det der som du snakker om nå, det et rent mattestykke. Jeg hørte en komiker en gang som sa at i London, når det noe veldig smalt, så kommer det 2-3 tusen mennesker. Og i London så bor det 8 millioner, og det 2 millioner turister nye hver dag i London. Så det vil si 10 millioner mennesker, og da kommer det 2 tusen og ser. Hvis det da kommer 700 her, så det ganske mange mer i forhold til folketallet. Så folk i Stavanger synes jeg enormt nysgjerrige. De et bra publikum som virkelig går ut og ser. Men det føles jo mye mindre når vi en bitte liten by på 150-160 000. Men hvis du tar prosentvis, så folk i Stavanger mye mer, hvis det noen som kan regne ut det der, jeg ikke flinke på det, mye mer nysgjerrige enn for eksempel folk i storbyer som London og New York. Hvor mange hadde Dag på siste showet? Publikummer, eller? Ja. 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 Rangel er ikke med i kveld, sant? Nei. Nei, Dag hadde nok så nøyaktig frem til nå, og vi holder jo på med det showet enda, ca. 20 000. Ja, det er bra. Det er veldig bra, ja. Hvor mye tilsvarer det i London? Jeg tror nok det hadde gått i en 7-8 år da, i London. Ja. Vegard, dere holder på med noe veldig kjekt, du og Christian Eriksen. Ja, takk skal du. Smilemann. Det har vi... Ja. Er det mange som sitter? Yes. Ja, det er kjempe... Ja, ja. Nei, altså, det er jo... vi prøver jo å finne på noe, men vi lager jo ikke noe for at vi tror at det alternativt. For i vårt hoved er det jo knusende normalt den eneste måten å gjøre det på. Men vi har jo... vært jævla heldige for meg at folk som kommer og ser på. Og ja. Jeg synes det jo... Altså, Stavanger folk har jo penger til å betale en billett, det er jo det også. Ja. Det er også en ting. Men så det ligger jo en sånn form for kulturimperialisme i luft og litt følelig da, i forhold til... Det er en del ting du ikke helt kan vitse om, og ting som jeg har prøvd å vitse om med teater, hvor teater er litt ikke klar for det. På grunn av at de jo sponsorer av oljepenger. Så hvis du skal spytte opp i den grøden der, og så skal de servere den til etterpå, så er det vanskelig. Så det er jo litt sånn er det jo, synes jeg. Hvor mange show har dere hatt på teater nå? 3. Og dere har hatt hvor mange som sitter? Nei, jeg vet ikke helt. Vi har jo ikke hatt 20 000, for vi har jo spilt i veldig, veldig, veldig små rom. Men det gjør jo også at man har spilt for fulle hus. Men det hadde vært 20 000 hvis dere hadde spilt i større? Neida, nei. Det tror jeg ikke. Jeg er ikke helt sikker. Kanskje 3 000? Ja, ja. Jo, men det er jo også interessant. De har hatt 3 show i løpet av 4 år nå, ikke sant? Dag har holdt på 30. Sånn at det, og når Løgnerslaget startet, og når Stavanger Revytøter startet, så er det ikke med sånne tal. Sånn at det å si sånn, akkurat nå i øyeblikket at folk vil bare se Dag Skreiner til vi ikke ser det, det er bare helt feil. For når de har holdt på i 10-15 år, så opparbeider du jo et publikum som blir vant med din humor, og som liker deg, og som sprer det til andre. Så det tar tid. Og det som dere holder på med, det er jo nok så nøyaktig hvis du tar Løgnerslag og revyteater. Det er akkurat sånn vi bygde det opp. Men viser ikke det at det er sirumpa? Nei, det gjør ikke det. For det er at publikum tar en tilvenning. Altså, første gang det kom pizza-restaurant her, pizza 28 opp på Storhau, så var det ikke sånn at det ble spist like mye pizza som nå. Folk visste ikke hva det var. Første kompisen jeg var med, han spiste, han syntes det var tørre, han hadde spist servietten også. Jeg svette meg en som satt i, de hadde stått i bil utenfor, ja. Og så på når folk kom ut av pizza-restaurant, det var tullballer, vet du. Ja, men det drev de tider sin med å se på folk som kom ut av pizza-restaurant. Så ting tar tid. Skal du få med folk på noe nytt, så har det veldig lenge tid. Hva tenker du, Ti? Hvor mye folk har dere på stand-up-kveldene?
Det er litt forskjellig. Vi har jo regelmessige klubbkvelder som går annenhver uke. Og det fylles jo opp. Men hva er fullt? Altså, hva er det... Ja. Vi har mellom 3 og 4 forestillinger på forskjellige steder annenhver uke. Og det er rom som holder alt fra 70 til 100 mennesker. Og det er ganske stappet egentlig hele veien. Men vi har liksom ikke noe ønske om å være på konserthuset hver eneste uke heller. Det er ikke det som er målet vårt. Målet vårt er å utvikle, drive med utvikling av nykommere, lokale nykommere, men også å dra inn andre ting som finnes rundt omkring I landet og internasjonalt. Så vi har, det er bare, vi driver bare med litt andre ting. Vi har jo også en humorfestival I Stavanger, som du, Rolf, støtter. Men du støtter ikke så mye lenger. Hvorfor faen gjør du ikke det? Nå spinner vi her. Nei, det fordi at humorfestivalen har ikke innfridd de forventningene som noen av oss hadde til dem. Men vi åpner og signalisert til humorfestivalen at hvis de kommer på beina mer enn de har vært de siste par 3 årene, så vi klare til å støtte dem mer. Akkurat, men når dere, jeg vil tilbake til det med det sirumpa som du snakker om, og når du da blander inn Vegard og Christian, så blir det I alle fall meningsløst, for de det minst sirumpa som finnes I denne byen. Og så det litt interessant, for det at det er to forskjellige uttrykk som møter hverandre. Du har han der hjelpesløse, naive, etter min mening en av Norges beste komikere, Christian Eriksen. Ja. Og der det kanskje noe av forklaringen på hvorfor, altså med Stavanger-humoren, vi elsker jo dette hjelpesløse, stakkars like. Og så møte med den der brødlaben der, at det fungerer så godt som det gjør, jeg synes det helt utrolig fantastisk. Og der, altså der har du både det forutsigbare og det uforutsigbare. Hm. Ja, Men altså, I forhold til å støtte... Jeg følte at han kom forbi det der støtte av humorfestivalen nå. Nei, ja, han snakket om noe helt annet. Det sånn typisk politiker snakker om noe annet. For det at det, men Pål, dere har søkt støtte fra kommunen, har dere ikke det? Ja, det mange år siden. Ja. Men dere fikk en del. Ja, når vi startet så fikk vi 1500 kroner I oppstart. Det var lenge, det var før Rolf ble født. Men ikke det 150.000 I forhold til nå? Ja, det jo det. Det var før krigen. Nei, altså, vi har ikke søkt på veldig lenge. Vi søkte jo litt under 2008, det gjorde du også. Men vi har vel egentlig funnet ut at vi... Altså, jeg har jo et sånt forhold til dette med den formen som jeg driver på med. Dette den skal kunne klare seg selv. Vi har startet en bedrift på egen fri vilje, akkurat som en startet et bilverksted. Og sier, dette har jeg lyst til å få til, da må du satse, og du må jobbe, og du må jobbe lenge for å få det til. Og det har vært utgangspunktet vårt. De gangene vi har søkt om penger, det har vært til andre prosjekter, for eksempel til revansj, når vi skulle ha 22 ungdommer inn, og skulle prøve å bygge opp et nytt miljø, da søkte vi om penger. Og så har vi søkt om penger til ungdomsteatere, ungdomsrevyteater nå, som vi har fått penger for, og vi har fått penger til høyden på Stavangeren. Men dette jo, altså, det veldig små beløper. Men allikevel så synes jo jeg, jeg synes det mye sånn grining blant artister, altså, så hele veien skal ha, altså, at det samfunnet sitt ansvar, at bedriften de skal bra. For klart, hvis du jobber på et institusjonsteater, så du ansatt der, og da får du lønner din. Men hvis du velger å gå ut og satse kommersielt, og satse og lage en egen drift, så må du jo være ansvarlig for de som jobber der, og være ansvarlig for at de har lønn, og at du selv klarer å få inn de pengene. Så det høres sikkert litt grann ut som Fremskrittspartiet, men la meg si sånn, jeg lenger fra de enn alle dere her inne til sammen. Det kan jeg bare si dere. Mot høyre, eller? Men helt brunt. Nei, poenget at hvis du starter en bedrift, sånn som veldig mange humorister gjør, de starter gjerne en enmannsbedrift som stand-up-komiker, eller de starter en bedrift og skal lage forestillinger, så må du jo vite, du må jo kunne regne, for å si det sånn. Men jeg ser på klokka, Jan Inge, vi skal øyeblikk... Du kan bare ta pause du, altså. Ja, bare ta pause, det greit. Han har tariff.
Vi skal runde av ganske kjapt. Men jeg har lyst til å bare dra inn det med Norsk Kulturråd, for det har du gjort en fått kultur, nei, fått humor som noe du kan søke støtte til, stemmer ikke det? Altså, det er jo ikke en ny debatt, og humorister har jo alltid kunnet søke om støtte, men det er anerkjennelsen av humorister og komikere som utøvende kunstnere. Fordi jeg tror at det er forskjell på det å drive en kommersiell bedrift og det å drive en kulturorganisasjon. Men jeg tror likevel at det går an å, at de to tingene kan, altså en bedrift, altså en næring og kultur kan forenes. Det må, alt det du gjør innenfor humorfaget behøver ikke gå på bekostning av av det kommersielle. Altså du kan drive med et kunstneristisk uttrykk. Men noen ganger i utviklingen så trenger du litt støtte, du trenger litt hjelp. Så det, jeg tror man må skille veldig på det med å drive en næring, en ren bedrift, kommersiell bedrift, og det å drive en kulturorganisasjon, fordi det ikke det samme. Så ja, altså, jeg helt enig, bortsett fra en ting. Det en del kunstnere som går på kunstskoler, som går på musikkskoler, og så skaffer seg en utdannelse, og skaffer seg kunnskaper om det de holder på med. Og så går de ut og søker om penger. Det synes jeg, det jeg for. Da skal de ha hjelp i oppstartsfasen. 90% av stand-up-komikerne, de kommer rett fra en eller annen jobb som de kjeder seg i, og så er det deres rett å stå på scenen selv om folk ikke ler, og så søker de om penger for å utvikle seg. Det er ikke så lett. Det med humor er også, det krever også en utdannelse på et eller annet vis. Du kan ikke bare komme, det er liksom det eneste kunstneriske faget da, der hvem som helst kan gå rett opp til mikrofonen og forlenge støtte. Ja, men det er jo ikke sånn at pengene sitter løst. Nei, men de skal ikke sitte løst i det. De skal ikke være der før du har opparbeidet deg en viss kompetanse. Og du må ikke sammenligne med å søke om penger til stand-up, til å søke det samme som en billedkunstner som har gått 3-4 år på skole og opparbeidet seg studiehjel. Det blir helt lettere, liksom, sier jeg. Ja, men for å komme dit så må du ha en arena å være på. For du kan utvikle ikke av deg selv. Altså, du, ja, men du kan ikke forvente har, at du... Nei, men hvis ikke en komiker har en scene å stå på og får hjelp og støtte til å drive det de driver med, så vil de aldri komme dit. Så du må jo ha en arena for å teste ut og jobbe. Du trenger en arena, men det er det eneste du trenger for å klare deg som stand-up-komiker. Det er talent. Det er det eneste du trenger. Ja, men du trenger jo også en ro rundt deg for å kunne jobbe med tekst og materiale. Det vet jo du like godt som alle andre utøvende kunstnere. Hvis du skal skrive en god tekst, så må du ha tid, du må ha rom, du må ha øvelse. Du må på en måte jobbe deg frem til et visst punkt, ikke sant? Men hvis ikke du har den tiden, hvis du må hele tiden dra til butikken og jobbe, eller gå tilbake til bedriften din og sitte bak maskinen din, så har du ikke den muligheten til å utvikle deg heller. Hvis ikke det er en scene å stå på heller, så er det jo heller ikke... Ja, scener er det jo nok av. Det er forskjell på amatørscener og scener hvor du kan få profesjonell hjelp. Ja, men i Stavanger i dag så er det 4-5 scener der amatører kan gå opp og, uten å betale for scenen engang. De kan bare gå opp og håpe at det kommer folk og ta den lønnen de får. Det tar lange tid. Jeg har hørt komikere som kommer til oss i Stavanger og sier, jeg har holdt på med dette i et halvt år nå, kanskje dere bruker meg? Og det blir jo helt meningsløst. Altså, sammenlignet det for eksempel med en billedkunstner som har gått 4 år på skole, 5 år, og tatt studielån, og virkelig satset på dette fra dag 1, og virkelig satset seg i hjelp for å få det til. Det blir helt meningsløst for meg. Ja, dette begynner å... Ja, du skal få jeg siste ord. Jeg synes bare at det er veldig generaliserende, da. Altså, ja, det er jeg synes det er fryktelig generaliserende. For det er mange unge folk som sitter her i dag, og så både 19 år gamle som er rett fra videregående, og de som har jobbet med andre kunstuttrykk, som er oppe i 40-50-årene, som sitter her i dag, og som aldri har hatt muligheten til å stå, fordi det ikke er noen, de har ikke fått hjelp. De har ikke fått hjelp til å med dette uttrykket som de ønsker, for eksempel innenfor stand-up-sjangeren. Ja. Hvilken scener i Stavanger finnes det hvor de kan få komme til og prøve seg og få hjelp? Hvem er det som skal hjelpe dem her? Fordi det er jo ikke bare en scene du må komme og stå på. Det er jo noen som må hjelpe dem i riktig retning, for det er jo et fag også. Det er et fag, men jeg tenker jo også at hvis du er løgn på nok nachspiel, hvis du har vært løgn på 20 nachspiel, så kan du kanskje prøve å gå på en scene. Ja, ja, men å være morsom blant venner er ikke det samme som å være morsom på scenen. Nei. Det er et premiss, det er et kriterie. Det finnes jo ganske mye åpne ting. Altså, hver en stand-up-komiker er jo ikke noe en tung produksjon. Ikke nødvendigvis, men det må fortsatt være morsom. Du er ganske naken. Du har jo bare en mikrofon. Og det å få knekke koden og få folk til å le
bare ved hjelp av en mikrofon og deg selv. Det er ganske krevende. Definitivt. Ikke sant? Og derfor, det ikke hvem som helst som klarer det. Så det mange som har lyst til å prøve seg, men det ikke alle som klarer det, for det ikke alle som har en funny bone. Men hvis du har muligheten til å hjelpe de i riktig retning, så synes jeg det burde være en arena for det. Det burde være en støtte, en form for veiledning. I samme retning, på samme måte som du har med musikere, med utøvende kunstnere. Enig, men det må jo være sånn at, ok, hvis du vil egentlig gjøre dette, så det ditt engasjement og din lidenskap for det, som gjør at du faktisk gjør det, ikke om du får støtte for det, eller ja, selvfølgelig, det jo det, men det jo ikke, men det ikke det eneste som skal til. Altså, det mange, ikke sant? Nei, men da må du komme, jeg litt enig med Paul der, med at du må komme et stykke før du kan kreve støtte. Du kan ikke si, men du kan ikke ingen krever jo støtte. Jo, det gjør det. Det er jo den søknad det heter. Jeg søker, jeg krever. Det er jo det du gjør på sett og vis. Jeg krever penger. Jeg synes det veldig naivt da. Jeg synes det en utrolig naivt da. Hvordan synes du det naivt? Det reelt. Det jo bakgrunnen min. Herlig. Ja, vi skulle jo egentlig ta pause nå, men det begynte å liksom svinge litt her nå. Men før vi tar en liten pause, så skal vi altså få en sang. Som ikke skreven ennå. Det tøft. Vegard og Johan, de skal altså synge sangen mens de lager den. Jeg kan gå, ikke sant? Ja, det blir spennende. Ja. Ok, gi deg en applaus. Så tar vi pause etter der, og da går det an å gå i baren og kjøpe seg... Tortri vin. Ja, riktig. Ja, bare gå i barn. Bare gå i barn, det ligger greit. Ok, ja. Vi skal gjøre et samarbeidsprosjekt som heter Egde Tveit Hol Kunst Impro Kommando. Vi har fått 450 000 i støtte til å improvisere denne sangen. Men som sagt, vi vet ikke hva det skal være. Jeg super nervøs, og jeg forklærer det med mild arroganse. Så, hva skal sangen handle om? Bursdagen din. Bursdagen din? Hva heter du? Bjørghild. Bjørghild? Du har ikke et navn som rimer på litt mer ting enn Bjørghild. Ok, bursdagen til Bjørghild. Hva er humøret på bursdagen til Bjørghild? Hva slags stemning er det? Nei, jeg spør han, så. Det er en god stemning. Grisestemning. Ok, Bjørghild, du har bursdag. Hvor gammel blir du? Ok, fornektelsens bursdag. Den god. Ok, da kom en sang som heter Bjørghild gjemmer seg på badet mens gjestene kommer. Bjørghild vil ikke ha bursdag. Utelte åringene i kjønnet sitt og så at de var det flusta. Men Facebook husker bursdagen og inviterer på følgeren nå. Det begynner å ringe på døra. Bjørghild sitter der og tenker faen i helvete. Jeg gammel. Etter på mislykka selvmordsforsøk, så kommer seg ut og åpner døra. Og der står venner du ikke visst du hadde, for har ikke sjekt Facebook på 500 år. Og de spør henne, hva er det i dreddsår? Har du hasj i dreddsår? Kan jeg få smoka dreddsår dine, Bjørghild? Etter å ha smokt et par dredds, så så det der litt. Og Bjørghild har fått en presang i form av et skritt. Så ser hun rundt i rommet og innser at det er så mye kjærlighet. Det er så mange som er glad i. Alle som kom der er jo tross alt familie. Hun reiser seg opp og løfter sitt glass. Og alle ser på henne og gir henne en applaus. De vet at Bjørghild er
er det skjønneste som har krøp ut av mora som satt på alle fire den kvelden i Marrakesh og så på dreads og tenkte fuck yes, det er fremtiden til Bjørghild. Gratulerer med dagen, Bjørghild. Gratulerer. Ok, da tar vi pause. Nei, jeg liker deg også. Ja, fine meg. Ja, nei, sant. Legg deg ut, legg deg ut.